Markedsføring via videostrømming er den mest voksende løsningen der ute basert på ferskeste målinger. Har du for eksempel en hjemmeside eller en nettbutikk med lite besøk? Da kan kanskje dette være en god ting for deg å teste. I dag er 24% av all handel i verden gjennomført via internett. Det spås at i løpet av de 5 neste årene så vil så mye som 1/3 av all handel i verden skje via videopromotering. Visste du at markedsføring via video gjør at alle som ser på får med seg 95% av budskapet ditt, i motsetning til 10% som leser via en tekstbasert annonse? Har du et godt produkt og en fengende video, ja, da øker sjansene enda mer for at det er ditt produkt som vil handles. Å lage en video for å selge sitt produkt kan være tidkrevende om man skal gjøre alt selv. Derfor har du nettplasser som Techsoufen.com, som du kan kontakte for å kunne handle en slik tjeneste for en billig penge. Men hei, stopp litt. Det er ikke sikkert du skal selge noe som helst. Kanskje du bare skal få ut et budskap? Du er kanskje en organisasjon som trenger flere medlemmer, eller et politisk parti som trenger å få ut sine standpunkter. Alt jeg forteller om her, det gjelder selvsagt for alle. Priseksempel. Denne videoen du ser på nå vil ha kostet et par tusen kroner. Vil du ha rettighetene til å kunne bruke filmen i alle typer medier, snakker vi om en 500-lapp ekstra. Ikke verst. Vi gleder oss til å høre ifra deg på Techsoufen.com.